Kapittel 3. Det er henne som er så opprørsk og uren, undertrykkelsens stad. Hun har ikke hørt på røsten. Hun tok ikke imot rettledning. Hun har ikke stolt på Herren. Hun har ikke holdt seg nær til sin Gud. Hennes ledere i hennes midte er som brølende løver. Hennes dommere er som ulver om kvelden. De lar ikke et bein bli igjen til morgenen. Hennes profeter er tøylesløse, menn som går fram med forræderi. Hennes prester har vanhelliget helligdommen. De har øvd vold mot loven. Herren er den rettferdige i hennes midte. Han gjør ikke urett. Hver morgen fører han sin rette dom fram i lyset. Den skal aldri svikte, men den urettferdige kjenner ingen skam. Jeg har utryddet folkeslag, deres festninger er lagt i ruiner. Jeg har gjort deres gater folketomme, så ingen går i dem. Deres byer er lagt døde. Det er ingen der, ingen som bor der. Jeg sa, om du bare ville frykte meg, om du ville ta imot rettledning, så hennes bosted ikke må utryddes, slik jeg hadde fastsatt for henne. Men de sto tidlig opp og var fordervet i alle sine gjerninger. Derfor, vent på meg, sier Herren, til den dagen jeg reiser meg for å ta bytte. Min dom er å samle folkeslag og kalle sammen kongeriker for å utøse min harme over dem, all min brennende vrede. For hele jorden skal fortæres ved min nidkjærhetsild. For da skal jeg gjøre folkenes lepper nye, så de blir rene, så alle påkaller Herrens navn og tjener ham som en mann. Fra områdene bortenfor Kus elver skal mine tilbedere, mine adspredte, komme med offergave til meg. På den dagen skal du ikke mer bli til skam over noen av dine gjerninger, dem som var overtredelser mot meg. For da skal jeg ta bort fra deg dem som jubler over din stolthet, og du skal ikke lenger være hovmodig på mitt hellige berg. Jeg lar det bli igjen hos deg et ydmykt og saktmodig folk, og de skal ta sin tilflukt til Herrens navn. Israels rest skal ikke gjøre noen urett, og de skal ikke tale løgn. Det skal ikke finnes noen svikefull tunge i deres munn, for de skal finne føde og legge seg til hvile, og ingen skal skremme dem. Bryt ut i jubel, Sions datter, rop av fryd, Israel. Vær glad, fryd deg av et helt hjerte, Jerusalems datter. Herren har tatt bort dine straffedommer. Han har drevet ut din fiende. Israels konge, Herren, er i din midte. Du skal ikke se noen ond ulykke igjen. På den dagen skal det sies til Jerusalem, frykt ikke, Sion. La ikke dine hender synke i avmakt. Herren din Gud er i din midte. Han er den mektige som frelser. Han skal fryde seg over deg med glede. I sin kjærlighet gir han deg hvile. Han fryder seg over deg med jubel. Jeg skal samle dem som sørger over de fastsatte høytidene. De som er fra deg. For dem er vanæren over henne en byrde. Se, på den tiden skal jeg ramme alle dem som undertrykte deg. Jeg skal frelse henne som var halt, og samle henne som ble fordrevet. Jeg skal la dem få ære og et navn over hele jorden, der de ble gjort til skamme. På den tiden skal jeg føre dere tilbake. På den tiden samler jeg dere. For jeg skal gi dere både navn og ære blant alle folkene på jorden når jeg fører deres bortførte fanger tilbake framfor øynene på dere, sier Herren.